skal vi prøve å få til en farvereaksjon med phenolphthalein. Ja. Det jo veldig kult, for det jo en indikator som rosa. Det jo mye brukt, da. Det et par sånne... Ja, ja, ja. Kanskje. Kanskje litt det, bare for sikkert skyld. Yes, ja. Vi satser på at det nok. Yep. Ja. Jeg tar en 3 milliliter ammoniak I denne kolben. Ok. Oppi her. Det var vel litt... Lite. Lite. Ja, kjenner du ammoniakken? Men, tenn på gassbrenneren, yes. så fordamp med dette. På med den, veldig hurtig. Ja. Sånn. Yes. Og så senker vi den ned I phenolphthalein-løsningen. Når den avkjøles, ja. Så skal vi få... Der kommer det. Der kommer det. Der kommer det. Han rosa? Ja, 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 ja. Ser. Kult. Ja. Den kommer. Se her. Ja, nå kommer den skikkelig. Ja, den var kul. Se her. Ja, den var rosa fontene. Ja. Yes.